For å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi en lighter og to ballonger. Tar jeg tre fyrstikker sånn. Tenner jeg på. Hei, og velkommen tilbake hjem til meg. Og vi har flere eksperimenter som du kan være med på å gjøre hjemme på ditt eget kjøkken. Dagens første eksperiment kaller vi å tenne på røyken. Til det så trenger vi to ting. Vi trenger noen lys som har brent en stund, og fyrstikker. Så det aller første jeg skal gjøre er å tenne på lysene. Og så lar vi de stå og godgjøre seg litt, så de blir skikkelig gode og varme. Sånn, som dere ser på lyset her nå, så brenner det ganske godt. Og det er det jo ikke veka alene som gjør. Veken, den blir så varm at stearinen smelter og trekker inn i veka. Og i lengden så er det den som gjør, altså stearinen, som gjør at lyset brenner. Så i teorien nå, hvis vi blåser ut lyset, så skal røyken være så varm at vi skal klare å tenne på lyset igjen. Er dere klare? Så da er det. Ok, skal vi prøve en gang til? Wow! Og hvis man ikke får det til første gangen, så er det ikke verre enn å bare tenne på lyset igjen og prøve en gang til. Det siste eksperimentet vi skal gjøre i dag heter stigende vann. For å gjøre dette eksperimentet så trenger vi noen par ting. Vi trenger en lighter, vi trenger et t-lys og en t-lysholder. Vi trenger også et lite flatt, eller kjett heter det egentlig, og så en tekopp. Og til sist trenger vi litt vann. Vi kan til og med ha litt konditorfarge i vannet hvis vi har lyst til å ha litt gøy. Vi begynner med å ta t-lyset ut av t-lysholderen, ta koppen av fatet, og så heller vi litt vannet oppi fatet uten å prøve å søle for mye. Ja, ja. Okay. Så er neste steg å ta lyset oppi fatet. Da er det lurt å huske på at du må ikke få vannet oppi lyset, ellers så fungerer det ikke så bra. Så neste steg er å tenne på lyset. Håper dere med meg så langt. For nå er det siste steget, og det er å ta glasset opp på lyset, men opp ned, så vi lukker lyset helt inne. Se hva som skjer nå. Ser dere det? Hva som skjedde nå? Så nå er vannet inne i t-lysholderen, i stedet for rundt fatet. Og grunnen til det er noe som heter lufttrykk. Det handler om at inne i glasset her, så er det luft, det gir mening. Men luften var veldig varm når vi satt glasset oppå, fordi lyset brant. Og når luft er veldig varmt, så tar det masse plass. Men så slukket det lyset, fordi at vi satt glasset oppå og fjernet luften fra brandtrekanten. Og da ble luften kald igjen, så luften kom mye mindre glass. Og det som skjedde da, var at vannet ble trukket inn i glasset. Og det er nesten litt magisk.